is, tørr, klar luft, rekordforhold og rekordstemning. Her har vi den siste halvtimen hilst på en lang rekke av skøytesportens store stjerner. Fra OL-vinneren 1936, Charles Mathisen, via Hjallis, Kuppern, Meyer, Verkerk og så videre, opp til Sten Stensen. Og det virker som om Bislets publikum riktig har åpnet hele favnen for verdenseliten denne gangen. Den verdenselite de altså snart skal møte. Og spesielt for Erik Heiden, som ble hyllet da han gjorde sine oppvarmingsrunder, som han vel aldri i sitt liv noensinne er blitt hyllet. Stemningen er slik at man nesten føler seg fristet til å tro at de fleste er kommet hit i dag for å applaudere den unge amerikaneren som har feiet inn i denne gamle idretten som en frisk vind, og liksom vise ham hvorfor skøyter er noe stort i Norge, og kanskje også hvor verdens skøytehjerte banker, nemlig her på Bislett. Og så har kanskje de fleste et aldri så lite hemmelig håp om at de skal få oppleve noen små, positive norske overraskelser. For eksempel at det skal bli vanskeligere for Heiden å bli verdensmester her enn for et år siden på Nya Ullevi. At han for eksempel ikke er det allerede etter 1500 meter. Denne 500-meteren går, som dere vet, som opptak. Vi skal følge de første seks parene. Ta med oss det som er av dramatikk omkring. Og det første paret er altså da ingen ringere enn Erik Heiden i ytre bane mot Hilbert van der Daum i indre. Erik Heiden har trukket første par både på 500 og 5000 meter. Vi kommer inn direkte før 5000-meteren starter, selvfølgelig. Og det er altså de siste to års verdensmester da, Erik Heiden i ytre bane. Han vant 500, 5000 og 1500 meter i fjor. Han har også den sterkeste tiden noen gang oppnådd på lavlandsbane, 38.05. Og her er han klar i første ytre. Erik Heiden står støtt som fjell på startstreken. Det er Hilbert van der Daum i indre bane som sklir ut. Får en advarsel. Van der Daum ble nummer 9 i fjorårets verdensmesterskap, var beste nederlender da. Og oppnådde en 7. plass på 500 meter. Han er altså ingen dårlig 500 meter løper. Men han får vel Heiden helt opp i ryggen på vekslingssida. Klar! Korrekt start! Heiden lynende kjapt ute. Enormt sterk. Tar han nesten med 2-3 meter allerede til 50 meter. Leder med 3 meter innveien til svingen og åpner på 10-3. Og det er meget sterkt. Og så holder han Van der Daum gjennom yttersvingen slik at det kanskje kan bli kryss på vekslingssida. Men Van der Daum er rutinert, går ut. Heiden er rutinert, går inn. Så er Heiden der med lange seier skjær, med glir fra Van der Daum likevel. Går godt ut ved inngangen til svingen, finner kontakt midtveis i svingen. Han liker siste indre og mestrer den. Litt ut fra snørkanten må han, men ikke mer enn normalt. Og det kommer til å bli en kjempetid for Erik Heiden. Førsteklasses forhold slår Van der Daum med 30 meter inne på 38-22. Og 39-69 på Hilbert Van der Daum. Og 38-22, det er altså ny mesterskapsrekord. Han hadde selv den gamle fra Heerenveen i 1977 på 38-80. Og det er ny banerekord på Bislett. Der hadde Lobano den gamle fra 38-6 fra i fjor. Ja, det var altså en knallåpning. Erik Heiden slo liksom like godt fast med en gang at dette mesterskapet vil han bestemme takten i. Det er jo en fryd å se ham løpe. Her har vi ham igjen. Utrolig sterk. Så hvordan han mestret denne siste innersvingen i den kolossale farten. Det er jo nesten høyfjellsforhold på Bislett i dag. Og 38-22 altså. Ny banerekord. Og ny mesterskapsrekord. Og Van der Daum
39-62. Det forteller altså for så vidt at forholdene er gode, og at det kan bli gode tider også i de kommende løpene, for eksempel i annet par, der Henning Kårud går i indre bane mot Vladimir Lobanov fra Sovjetsamveldet. En liten rettelse på tiden, 39-69 på Hilbert van der Daum. 39-69. Kårud er altså VM-debutant. Lobanov, en meget rask mann på 500 meter. Tredjeplass på 500 meter i fjor. En av de som kan slå Haydn i et heldig øyeblikk. Og det er Kårud som sklir ut. I tredje par i dag får vi Viktor Joshkin, Mike Woods, Sovjet-USA. I fjerde par, Sergei Marchuk, Kai Stenshjemme. Storholt kommer i femte par, Sjøgren i sjette. Klar igjen med Henning Kårud, en god sprinter han også. I indre bane, Lobanov, Sovjet i ytre. Klar. Lobanov er for kjapt ute. Bjar ville ta med alle 20 startene i dag for å vise hvordan det foregår. Det er jo ikke alltid vi har tid til det. Vi har ikke begrenset sendetid i dag. Vi må altså være ferdige med 500 meter opptakene våre i god tid før 5000 meter, men det kan vi jo regulere selv etter hvert. Så i dag tar vi med all dramatikken. Lobanov ble nummer 5 sammenlagt i verdensmesterskapet i fjor, og altså nummer 3 på 500. Klar! Og nå var det korrekt start. Henning Kårud var kjappere ute enn Lobanov. Vinner en meter i starten på ham, men så kommer Lobanov. Vi ser en god sprinter dette også. Mannen med verdens raskeste 1500 meter. Leder på 2 meter på Henning Kårud. Åpner på 10-4. Kårud 10-6. Det er ikke så mye svakere enn Haydn, altså, men Haydn går sine løp sterkest på slutten. Lobanov nesten oppe i ryggen på Kårud da, mangler 5 meter per inn på ham også. Kårud kjemper godt mot yttersving, men kan ikke holde Lobanov unna seg. Skal vi se om russeren greier å mestre siste indre som Haydn gjorde. Litt forsiktig vingang til svingen, får kontakt. Det er litt for sein i skjæren, er ikke sterkt nok helt ut i ytre bane. Han hindret heldigvis ikke Henning Kårud, ellers så kunne han altså blitt diskvalifisert. Der så vi forskjellen på en stor løper og en ikke fullt så stor. 39-64 på Lobanov. Og Henning Kårud, 47. Ja, der så vi det. Kunne det tydeligere vært demonstrert? Så hvordan Erik Haydn i foregående par formelig klistret seg til snøkanten og nærmest kontrollert slapp seg ut litt på slutten for å komme midt ut i løpebanen. Mens en så god mann som Vladimir Lobanov med personlig rekord på 37-80. Altså ikke mestret i det hele tatt. Han var helt ute av 2 meter utenfor yttersvingen. Det der var et skoleeksempel. Det skulle spilles for alle norske skøyteløpere, spesielt de yngre kanskje. Der var det mye å lære. Vi går videre til tredje par. Viktor Joshkin fra Sovjet, verdens rekordholder på 10 000 meter, mot Mike Woods, USA. Mike Woods, nummer 12 i VM i fjor, og vi så jo i landskampen i Trondheim hvilken glimrende løper han er, spesielt på de lange distansene. Han ble bare tier på 500 meter i VM i fjor. Viktor Joshkin ble nummer 6 sammenlagt i VM i fjor, til tross for at han falt på 10 000 meter. Der han ble nummer 4 for øvrig. Han er ingen rask sprinter, har 39-20 i år som personlig rekord. Mike Woods har 39-20 han også. Som personlig rekord. Klar! Og det er Mike Woods som 20-starter i yttre bane. I fjerde par får vi altså Sergei Marchuk, Kai Stenshjemme. Stenshjemme med siste indre. I femte bane, femte par, Dmitri Oglobin, Sovjet. Jan Egil Storholt, Norge. Også han med siste indre, som Lobanov og Erik Haydn har hatt. Klar igjen da. Viktor Joshkin i indre. Mike Woods, ytre. Klar? Ready. Nei. Indre bane. En advarsel til der. Så henstiller vi til den musikkarrangement som foregår i Søndre Sving og dempe seg da de forstyrrer start. Det var musikken i Søndre Sving. Det er sånn stemning på Bislett i dag at Spyker faktisk må be de som utfolder musikalitet i startsvingen om å holde opp, for løperne har problemer med å høre starteren. Klar! Og da blir de stående en stund, begge to,
Og den som ble stående lengst var Mike Woods. Så Joskin leder faktisk etter 50 meter, så kommer Mike Woods. Skulle være litt grann raskere enn Joskin, er det ikke her i hvert fall. Og det er Joskin som åpner sterkest på 10-7. Det er altså ingen fremragende åpningstid, men vi skal huske på at det er langdistanseløpere dette her som kommer til å hevde seg bedre etter hvert som distansene blir lengre. Og nå kommer også Mike Woods mot siste indre. Skal vi se om han fikser den? Om det er noe amerikanerne kan som russerne ikke kan dette her. Ja, Mike Woods greier det bra. Det er ikke tempo så stort da som de foregående parene, men han får stor fart ut på oppløpssiden. Mike Woods så kommer til å vinne paret med 2-3 meter, og vi har Mike Woods i mål på 39-83. Det er sterkt det. Og vi har Joskin på 4-12. Ja, det er årsbeste på Mike Woods det, og det bekrefter altså at forholdene er glimrende. Skal vi kikke litt på rekkefølgen før vi får Kai Stenshjemme og Sergei Marchuk i fjerde par? Ja, det er altså Erik Heide som leder med 38-22, ny mesterskapsrekord og ny banerekord. Foran Lobanov 39-64, Van der Duijn 39-69, Woods 39-83, Joskin 40,12 og Henning Kårud 40,47. Det slår meg her at Henning Kårud kanskje burde vært noe nærmere 40-tall. Så har vi fjorårets europamester mot årets tredje mann, annen mann i europamesterskapet, Kai Stenshjemme. Sergei Marchuk i indre, treer i VM i fjor. Stenshjemme i ytre, fjerdeplass i VM. Stenshjemme ble nummer 4 på 500 meter i fjor. Marchuk nummer 5. Her skal vi få tider forhåpentligvis tett ned mot Erik Heiden. Klar. Å nei, dere står urolig, gutter. Det ble en advarsel på Stenshjemme det. To av verdens beste starter her ute i dag. Som dirigerer 500 meteren. Klar. Å nei, Kai prøver å smette av gårde. Og får annen advarsel. Nå må du passe deg, Kai. Go to the start. De er klar igjen. Å, Kai, må du ikke finne på noe tull. Redding. Ja, nå stod det igjen. Men det ble en real start, hvertfall. Og Kai Stenshjemme kommer etter Marchuk på de første 50 meterne. Det vinner ikke Kai, han kommer rask på første gangside. Så utligner han det nesten med Marchuk leder. 10.75 på begge to. Og så helt inn, sier klokkene. Kai går i god første utre med sin kjappe, hockeyaktige tatt. Og så har han sjansen til å jobbe seg inn på Marchuk på denne vekslingssiden. Nå greier ikke så mye at det gjør noe. Marchuk har fordelen i denne farten av å gå siste utre. Kai pleier å greie indre bra. Litt usikker der. Og reserverer seg på slutten, men holder brukbart og slår Marchuk, det er klart. Marchuk kjemper, men Kai går fram inn mot mål. Det er 5 meter. Kai kjemper og inne på 39-24. 39-24. Over sekundet etter Erik Heiden. Sergei Marchuk, 39-61. Det var pent hentet inn av Kai Stenshjemme, som altså ikke kunne ta noen sjanse på en ytterligere enn 20 start. Ble stående igjen en unødig tiendel, men det spiller altså egentlig ikke så forferdelig stor rolle. Erik Heiden er suveren på 500 meter i dette selskapet. I fjor hadde han 39-0-1. Storholt var annen mann da med 39-79. Det var altså 0,78 sekunder mellom Erik Heiden og annen mann i fjor. Og det kan vel også da hende at det blir noe sånn i år. Det er over sekundet nå. For det kan hende Jan Egil Storholt altså kommer sterkere inn i bildet i dette paret. Dmitri Oglobin heter denne russeren, som er VM-debutant. 39-74 har han som personlig rekord. Storholt har altså 38-07 og har løpt på 39-81 i år. Du bør ned på 38-tallet, Jan Egil. Du bør absolutt det. Klar. Oglobin, 20 starter. Jeg sa at...
om denne sovjetrussiske debutanten, at han er 22 år. Han har personlig rekord 39-74, 1-57-15, 7-0-2-11 og 14-54-80, og er altså, tross så ukjent han er, nummer 13 på adelskalenderen. Ingen dårlig mann å sette inn. Klar igjen. Og så kommer det Goran Storholt, det er fryktelig sen i starten. Berad har ingen problemer med å groble inn på første langside, leder med 3-4 meter allerede til 50 meter, og Storholt går en god første langside, tror jeg. Ja, 10-6, det er ikke så verst, 10-2 er det, det er 10, nei 10, unnskyld, 10-6. Vi skal ikke ta så stort hensyn til russeren, han er tydelig svak på 500 meter. Storholt går en god vekslingsside, var altså litt svak på første langside, men det pleier han å være. Kommer godt inn i yttersvingen der, ja, skal vi se hvordan han greier denne indre. Holder snørkanten forløpig, kjemper seg gjennom, og holder den bra, like bra som Haydn. Slår russeren kolossalt. Får det til på oppløpssiden. 39-03. Ja, det er brukbart det. 39-03. Og 41-30 på Opplopplin. Da har Storholt gått inn på andreplassen på distansen med sine 39-03. Haydn leder altså på 38-22. Og Stensie med tredje mann med 39-22. Ja, i fjor så var det altså 0,78 sekunder mellom Erik Haydn og Jan Egil Storholt. I år er det 0,81, altså 300-deler dårligere av Jan Egil Storholt i forhold til i fjor. Men jeg vil likevel påstå at Jan Egil Storholt gikk et meget bra 500 meter løp. Han var sein på første langside, og pleier ikke være rask der. Her på de siste 400 meterne har han gått raskt, men han tapte også nok så mye der til Erik Haydn. Og så gjør vi oss klar til det sjette paret. Piet Kleine, Nederland i indre bane. Amund Sjøbrenn, Norge i ytre. Sjøbrenn ble nummer 8 i VM i fjor, dårligste nordmann da sammenlagt. Og han gjorde pussig nok sin beste innsats på 500 meter, en femteplass. Klar. Og det er Piet Kleine som tjuvstarter. Tiende mann i VM i fjor. Nederlenderne hadde ikke noe godt VM for sin del på Nya Ullevi 1978. Det var Hilbert van der Daum på 9. plass, Piet Kleine på 10. Kleine er jo en langsom mann. 22. plassen bare i fjor i VM. Skal vi se hva Amund kan prestere? Vi bør vel under disse isforhold ha Amund Sjøbrenn ned under 40-tallet helst. Klar. Ja, der var de vel nesten like gode begge to. Jeg sa at vi har to av verdens beste startere. Kanskje verdens to beste startere på streken i dag. Det er Erling Ellingsen og Jonny Johansen. De er fremfor alt fair. De er nesten strengere mot sine egne. Det vil si, det vil være uriktig å si, men der er det ikke noe kjære mor. Da hjelper ikke å stille med norsk flagg på armen. Kleine har fått begge advarslene. Klar med Amund i ytre da. Og nå kom det av gårde. Nei, den får du, Amund. Den får du, Amund. Og løftet skøyta for tidlig. Starteren står der og løfter armene med stadig to advarsler til Piet Kleine. En til Amund Sjøbrenn. Han gikk ikke før skuddet smalt, men han løftet skøyta for tidlig. Det skal være et markert opphold, sier tolkningen av reglene nå. Fra starten har sagt ferdig. Og løperen er kommet ned i ferdigstilling til skuddet smeller. Anslagsvis halvannen sekund. Det er Erling Ellingsen som fører pistolen akkurat nå. Klar. Nå kom de av gårde. Amund litt sein, men kjapp på de første metrene. Kjapp i takten, Amund. Det ser bra ut de første 50 der. Og han går som en villmann, Amund Sjøbrenn i ytre. Leder med 6 meter på Piet Kleine. 10-7, det er bra til å være Amund. Og så holder han nesten Piet Kleine gjennom yttersvingen.
stuper inn bak ham på vekslingssiden, har større fart. Og på siden av ham er forbi Pete Kleine Vinglaug til svingen, og så er du sterk nok, Amund, det vet vi. Er du rask nok til å holde siste indre? Går bra forløpig. Går litt ut, men ikke katastrofalt. Og så er Kleine kommet sterkere. Der er 12-13 meter etter. Amund styrer skøyteskjærene rett fram over mål på 4.07. Ja, ja, det er ordentlig det. 4.07. Og 4.93 på Pete Kleine, det var bra. Skal vi se litt på rekkefølgen da? Ja, det er altså stadigvæk Erik Heiden da, som leder med sine 38-22 foran Storholt 39-03. Stensjeme på tredjeplass med 39-22. Marchuk nummer 4 med 39-61. Lobanov nummer 5 med 39-64. Herbert van der Duyn på sjetteplass med 39-69. På sjuende Mike Woods 39-83. Det er de 7 under 40 sekunder. Og vi kan altså nevne at både Stensjeme, Storholt og Sjøbrenn har satt sesongbeste under dette verdensmesterskapet på 500 meter. Og vi har altså da, bortsett fra Amund Sjøbrenn, så har vi de blant de fem beste, de som var blant de seks beste i fjor. Vi skal ta med dette sjuende paret også, fordi det liksom for fulle markerer at det er et verdensmesterskap det er snakk om. Det er nemlig Colin Coates, Australia i indre bane, og Masayuki Kawahara, Japan i ytre. Kawahara er mannen som ble juniorverdensmester i sin tid, og ble verdensberømt på Bislett fordi han gikk 500 meter med hendene på ryggen. Han har gitt seg med det etter hvert. Colin Coates, en meget bra løper all-round. Han ble nummer 15 sammenlagt i VM i fjor, med jevnt gode plasseringer. Beste plassering hadde han på 10.000 meter med en 12. plass. Han har for øvrig gått 10.000 meter i verdensmesterskapene hele 6 ganger. Han debuterte i 1972 i VM. Klar. Oh, så faller Colin Coates framover og får advarsel nummer 2. Han debuterte som sagt i 1972 uplassert og har siden vært nummer 13, 11, 15, 12, 13 og 15. En mann det er hyggelig å ha med i VM. Han spenner liksom grensene litt ut i skøytesporten. Kawahara i ytre her. Rask på 500. Nå kom det av gårde. Kawahara har 38-45 han som personlig rekord. Og hogger av gårde i kjent stil. 1. passering på 10-7 på Kawahara. Så er han kjapp gjennom yttersvingen i japaneren. Så kommer Colin Coates, som er en stor, kraftig, muskelsterk kar. Sigende i indre. Men lille Kawahara er raskt opp i ryggen på ham igjen. Og leder med 15 meter i det han går inn i svingen der borte altså. Det er ca. 15 meter differanse mellom indre og ytre her på Bislett. Og Kawahara har noen små problemer med å holde innersvingen. Var ikke så sterk og kjapp som nordmennene og Erik Heiden har vært der. Vinner med 25 meter, det er normalt, og får bra tid. 39-70 og 41-03 på Colin Coates. Vi er inne på Bislett direkte, og etter dette sjuende paret, så har vi altså hatt en lang rekke ting som har skjedd her på Bislett. Jeg skal repetere tidene fra sjuende par. Det var altså Masayuki Kawahara, 39-70. Colin Coates, 41-03. Vi skal ta det par for par. Åttende par. Der vant Thomas Gustafsson Sverige på 39-60. 39-60. Jaakko Salaka Finland, 41-09. Niende par, mer normalt. Craig Webster, Kanada, 40-61. Klaas Flint, Nederland, 40-63. I tiende par, Ove Sauerteig, DDR, 4.95. Günther Schumacher, Tyskland, 41.56. Og så i ellevte par, en ny oppsiktsvekkende tid. Masahiko Yamamoto fra Japan, 39.64. Han hadde dagens beste åpning. Jan Junell, Sverige, 4.35. I tolvte par, Andreas Erich, DDR, 41-08. Fritz Gavenus, Tyskland, 41-31.
Og så i 13. par så oppstod en helt unødvendig krangel på vekslingssida mellom Jopp Kramer fra Nederland, som fikk 41-42, og Maurizio Marchetto fra Italia, som fikk 42-03. Kramer var klart bak ut på vekslingssiden, men presset seg fortsatt å løpe ytre og ville presse seg inn og forbi. Marchetto vek ikke, og dermed er Marchetto disket, og Jopp Kramer skal løpe omløp nå om 3 minutter. Og så fikk vi da det helt sensasjonelle i 14. par. Da gikk Craig Kressler, USA, inn på 39-26. Olivier Bell fra Frankrike 39-41. Det vil si, det var jo noen som reagerte da. For da tiden til Bell kom opp, så hadde mannen fortsatt 15 meter igjen å løpe. Og tiden er da etter hvert blitt rettet. Craig Kressler 39-41. Og Olivier Bell 41-75. I 15. par begynte man faktisk å lure, og vi lurer fortsatt på om Titaier-anlegget spilte et lite puss igjen. Engelskmann Simon Greenshaw, som vi aldri har hørt om før, og jeg innrømmer han er reserve på laget dessuten, kom inn på 39-76. Altså Simon Greenshaw, Storbritannia 39-76, men den er ikke rettet den tiden, så da får vi altså bare ta den for god fisk. Andrei Erdelei fra Romania 55-53 med fall. Og så et spennende og jevnt løp i 16. par mellom Ulf Ekstrand fra Sverige og Antonio Gomes fra Spania. Ekstrand vant 50,18. Gomes satte spansk rekord på 50,41. La meg da si at Ekstrand hadde et ganske solidt fall i siste indre og kom seg så vidt på beina igjen, men han slo altså Gomes. Og så var det en mann alene til slutt, og det var Jung Ha Lee fra Sør-Korea. Og vi skal koste på oss å se det løpet, for det gikk faktisk svært fort unna. Altså, alene til slutt, nummer 17, Jung Ha Lee fra Sør-Korea. Han deltok i det japanske mesterskapet i fjor for første gang. Han er 19 år gammel, og vi vet fra det japanske mesterskapet at han er forholdsvis rask. Han har en personrekord på 39-71 før han stilte opp i dette mesterskapet. Og han er altså juniorverdensmester av 1976. Da startet han også i seniorenes verdensmesterskap og ble utplassert. Og her kommer han av gårde, alene da, i det 17. paret, hvis man kan si det om en som går alene. Og legg merke til denne passeringstiden, 10-34. Det var altså tett opp til hva Erik Heiden hadde prestert. Da han fordelig for gjennom innersvingen og hadde altså da fordel av 60 ytre også. Og publikum var absolutt med. De så at dette var en mann som kunne gå sprint. Og med de sensasjonelle tidene som da var kommet opp på tavla, så ante man at isen og en så god løper i fellesskap kanskje kunne lave visse problemer. Og det viste seg også at denne sørkoreaneren gjorde. Jung Ha Lee, han stormet nemlig fram i samme tempo over mål. Og 39-12 ble sluttiden. Og det holdt faktisk til en tredjeplass. Og da ser listen slik ut. Nummer 1 i 500 meter, verdensmesterskapet 1979. Erik Heiden, USA, 38-22. Ny mesterskapsrekord og ny banerekord for Bislett. Og det er fjerde gang på rad at Heiden vinner 500 meteren i et verdensmesterskap. Sølvmedaljen til Jan Egil Storholt, Norge. 39-03. Han vant jo 500 meter i VM i 1975 og fikk sølvmedalje både i 74 og 78 og sølvmedalje nummer 3 i dag. Og så gikk da den siste medaljen til Ha Lee fra Sør-Korea på 39-12. Det ble fjerdeplass til Kai Stenshjemme på 39-22. Den er antagelig da rettet til 39-24, som det står på skjermen. På femteplass, Kressler, USA, 39-41. Nummer 6, Thomas Gustafsson, Sverige, 39-60. Det er nye personrekorder, både på Kressler og Gustafsson. Så ble Marchuk nummer 7 på 39-61. Lobanov og Yamamoto fra Japan delte åttendeplassen på 39-64. Herbert van der Duim, Nederland, nummer 10 på 39-69. Så fulgte 11 Kawahara, Japan, 39-70. Tolda Greenshaw, England, 39-76, som vi har fått oppgitt. 13 Mike Woods, USA, 39-83. 14 Amund Sjøbren, Norge, 40-07.
15 Joskin Sovjet, 40-12, 16 Junel Sverige, 40-35, og 17 Henning Kåru Norge, 40,47. Der er det vel mulig at vi må smette inn et sted med Jupp Kramer, som mens du har lest nå har gått sitt løp. Vi har ikke fått oppgitt tiden enda. Altså, han fikk løpe om igjen etter kollisjonen med Maurizio Marchetto. Og tiden på Jupp Kramer, 40,24. Og det er da i tilfelle 16. plass, og Henning Kåru går ned til 18. Ja, og dermed skulle det viktigste være gjort fra 500 meter. Den forløp altså alldeles forskriftsmessig. Med Erik Heiden som ventet på toppen. Og avstanden var vel også slik til de neste på lista, som man kunne frykte og vente. Erik Heiden med litt større forsprang i år enn han hadde etter 500 meter i fjor, men bare 300-deler. Og det betyr jo altså da ikke så forferdelig mye i praksis, tror jeg man kan si. Og Erik Heidens 500 meter, det var vel muligens den sikreste distansen han hadde å seire på. 8/10-deler er jo en solid margin. Og Erik Heiden har altså med glans fra en vanskelig posisjon, en uhyre vanskelig posisjon, forsvart det renommé han har bygget opp gjennom de siste årene. Altså fra første ytre, en glatt siste innersving. Jepp Kramer i sitt omløp fikk 40,24. Ja, 40,24 bekreftes på tid på Jopp Kramer. Det var bare det vi ville ha med oss. Og da kan jeg bare, siden jeg var litt i tvil om Stensjevets tid, så må jeg bare poengtere at det har aldri vært snakk om annet enn 39,24 på Kai Stensjev. 39,24. Ja, Erik Heiden hadde det altså ikke lett. Skulle møte Bislett-banen for første gang med 26.000 sensasjonshungrige tilskuere. Riktig nok svært velvillig innstilt overfor Erik Heiden. Men likevel, for en mann som sa i et fjernsynsintervju at han er ikke vant til at stort andre enn mor og far og søster og kattene er å se på når han løper på skøyter, så kan jo dette menneskehavet bli i meste laget. 26.000 tilskuere er jo faktisk en ganske imponerende ansamling mennesker. Selv i større land så er jo dette en mengde som ruver. Det er hyggelig å se Bislett slik igjen. Det er jo et alldeles fantastisk vær. Det er nesten for varmt. Det er det som er faren, kan man si, men isen er tykk, isen er hard, det er god tæle i bakken etter mange, mange dager med mange, mange kuldegrader de siste ukene. Og kulda som strømmer på nedenifra, kombinasjon med solskinnene som altså da varmer opp folk på tribunene, som tyter alltid litt varme utover isen, selv om det meste stiger rett opp, så blir det en oljehinne på denne isen som gjør den så utrolig glatt at det skal mye til å kunne lave bedre is kunsttrossent. Og når vi da nå går løs på 5000 meter om ett minutt ifølge tidsskjema, så er det jo med meget store forventninger. Her kommer også Erik Heiden i første par mot Henning Kåru, som nok skuffet noe på 500 meter. Han skulle nok vært en 4/10-deler lenger fremme, Henning Kåru. Han har såpass kapasitet som 500 meter løper. I annet par har vi Sergej Marchuk, Kai Stenshjemme. I tredje par Mike Woods, Amund Sjøbrenn. I fjerde, Dimitri Oglopplin mot Pete Kleine. I femte, Vladimir Lobanov, Sovjet, mot Jan Egil Storholt, Norge. Og i sjette par, Hilbert van der Daum mot Viktor Joskin. Det er jo de parrene som kan gjøre noe på 5000 meter. Jeg tror ikke vi får slike overraskelser på 5000 som vi fikk på 500 meter. Det er klart at oppkjøringen foran neste års olympiske leker har begynt hos de landene som har raske sprintere. Og før første par går til startstreken, så skal vi bare se på rekordene som knytter seg til 5000 meter løpet. Kai Stensjema har jo verdensrekorden på 6.56,9 fra Ovata. Hans van Helden har mesterskapsrekorden på 7.06,40, to år tilbake. Kai Stensjema har også norgesrekorden på 7.11,62. Banerekorden her på Bislett har Sten Stensen på 7.13,99 fra i fjor. Og beste lavlandstid i verden skal vi også ta med. Den har Jan Egil Storholt på 7.06,03 på Valle Hovind.
Ja, det er jo en i aller høyeste grad uoffisiell tid. Det var jo et treningsløp, men nå er jo den såkalt rekorden på lavlandsbanen, den er jo også høyst uoffisiell. Og vi gjør oss klar til start 5000 meter. Erik Heiden i indre bane mot Henning Kåru. Heiden vant altså denne distansen i fjor. Han gikk da i samløp med Jan Egil Storholt, som slo til på slutten, men ikke var sterk nok til å fullføre. Og Storholt ble faktisk ikke bedre enn nummer fem på denne distansen i fjor til syvende og sist, mens Heiden vant med noen tiendeler til Majchuk. Klar! Gå! Korrekt start, og Henning Kåre går altså i ytre. Heiden har personrekord på 7.15.27. I år har han løpt på 7.16.90. Kåre 7.25.94. Og så er det den aller første passeringen gir 19,7 sekunder, og det betyr at Erik Heiden har satt opp et anskillig større tempo enn han hadde på 5000 meter under landskampen i Trondheim. Der tok han det jo svært rolig til å begynne med, tappte en 2-3 sekunder som Jan Egil Storholt benyttet seg av. Og Henning Kåre holder foreløpig godt følge. Vi skal se hvor lenge det kan bli. Det er jo glatt is i dag altså, hvilket muligens skulle favorisere nordmennene noe i forhold til tunge forhold. Skal vi se på Heidens åpningstid. Sterk på 51,9, viser altså bort fra hundredelene som vanlig. Det er 32,2 i rundetid. Og jeg vet ikke om vi skal ta frem med mesterskapsskjema. 7,06 før Hans van Helden fra verdensmesterskapet for to år tilbake. Vi kan jo forsøke det i begynnelsen. Det er jo de som har snakket om at det kan bli verdensrekorder på Bislett denne weekenden. 1500 meteren ligger kanskje best til rette for å bli slått. 5000 meter er vel litt hardere. Her kommer Heiden til passering igjen. 1.24.5. Det er fort. Det er 32,6 i rundetid. Og det er halvannet sekund under skjema for mesterskapsrekord. Det er en fryd å se denne amerikaneren gå. Nå kan dere sitte hjemme og kose dere og riktig nyte det. Se denne kolossale lårmuskulaturen. Hvordan den medvirker til farten. Det er ikke noe som butter der. Alt sammen er funksjonelt. Man kan nesten bli lyrisk av å se på sånn og si fisker i vannet, fuglen i luften, Erik Heiden på isen. Det blir omtrent liksom det samme begrepet. Her kommer han fram til passering igjen, 50 meter foran Kåre på 1.57,6. Og har 33,1 i rundetid og ligger 2,4 under mesterskapsrekorden. Han ligger 6 tiendeler etter et skjema til verdensrekorden på 6.56,9. Og den er da altså Kai Stenshjemme som har. Men den er altså satt i Alma Ata under gode forhold, ikke ideelle forhold, men under gode forhold. Tynn luft, fin luft, usedvanlig glatt is. Og Heiden er allerede feil til å legge opp til et stort løp. Det må vi ha helt på det rene. Og han passerer på 2.30,5. Og har 32,9 i rundetid. Han ligger 3,5 sekund under mesterskapsrekorden. Han ligger et halvt sekund etter verdensrekorden. På vekslingssiden med Heiden. Stadig det kraftige skyvet som utvilsomt kommer av mye vekttrening og denne spesielle oppfinnelsen hans da, som kalles skateboard. Glatt plate hvor han skyver seg fra side til side til side til side når han tørrtrener om sommeren. 3.03.3. Det er 32,8 i rundetid, og der ligger han bare tre tiendeler etter verdensrekorden. Og det kan altså da bli skummelt for Kai Stenshjemmes verdensrekord, dette. 6.56,9 satt i Alma Ata altså. Og når Erik Heiden kommer fram til passering nå, så er det 6 runder igjen å løpe. Og det er helt klart at han har gått ut knallhardt. Det vet han altså at han må gjøre. Kan ikke spare noe her. Og så får vi se om han får noe straff på slutten da, slik Storholt fikk i Trondheim. 3.36,1. Det er 32,8 i rundetid, og der er han ett tiende etter skjema til verdensrekorden. 5 runder igjen når han kommer til mål. Dette blir altså da en av de sterkeste passeringer som noensinne har vært notert på 3000 meter under en 5000 meter. Det er helt på det rene. Og vi skal også være klare over at Henning Kåru har holdt så godt følge at han gjør et stort løp han også. Han ligger langt, langt under sin personlige rekord. Fram til 3000 meter passering med Erik Heiden i ytre. 4.09,2 på 3000. Ja, det er 33,1 i rundetid, og der er han to tiendeler etter verdensrekorden.
Og dette er altså de autentiske passeringstidene til verdensrekorden til Kai Stenshjemme vi opererer med. 4,5 rundt igjen for Erik Heiden. Kan han altså faktisk gå bort og bli den første mann i verden som løper 5000 meter under 7 minutter på lavlandsbanen. Det har han i hvert fall fair sjans til. 4.42,5. Det er 33,3 i rundetid, og da er han 0,5 sekund etter verdensrekorden. Den får nok lov å overleve, tror jeg. For det er tydelig at også Erik Heiden må tåle å gå langsommere mot slutten av et løp. Det er ikke så forferdelig mye å se på ham. Kanskje se at han får det bitte litt trangere med frasparket ved inngangen til svingen. Og at ikke svingen klaffer så godt for ham lenger når han skal inn og ut av den. Men det er jo alldeles utrolige passeringstider og rundetider. 3 runder igjen og 5.15,9. Det er 33,4 rundetid, og der er han 9 tiddeler etter verdensrekorden. Han har åpnet altså med 32,2. Han har ikke kommet høyere enn 33,4 ennå, Erik Heiden. Alldeles utrolig løp det han presterer. Det er 2,5 runde igjen. Henning Kåru er nå 160-70 meter etter, men det betyr altså at Henning Kåru sannsynligvis, hvis han ikke sprekker, kommer inn på en sluttid godt under 7.20. Og nå er det litt tyngre for Heiden. 2 runder igjen, 3.49,9. Det er 34 blank i rundetid, men da er han 1,9 etter verdensrekorden. Så den kan vi glemme. Men han har altså sjansen, som sagt, til å komme under 7 minutter. Og det alene er jo alldeles utrolig. Heiden gjennom yttersving med en arm løs. Kommer ut på oppløpssiden nå, så er det bare 500 meter igjen av dette løpet som sikkert kommer til å gå inn i skøytehistorien som en av de virkelig store prestasjonene. Han er sliten, kolossalt sliten. 6.24,4. 34,5 i rundetid. 2,4 etter verdensrekord. Og hvis man kan snakke om at en mann som går med nest siste runde på 34,5 har sprukket, så har jo Heiden faktisk vært i nærheten av det. Eller sprekk snakker vi ikke om. For det går altså markant langsommere på de to siste rundene, også med Erik Heiden. Jeg holdt på å si, det gjør han jo bare mer menneskelig og mer hyggelig å ha med å gjøre. Ut på oppløpssiden. Han har kraftig frasparket til å skyte fart inn mot mål. Under 7 minutter blir det 6.59,15. 6.59,15 på distans. Og det er altså da ny mesterskapsrekord, det er ny banerekord, og det er ny lavlandsrekord i verden. I den måneden jeg i det hele tatt har anlegg for det, så gjør en slik prestasjon meg alldeles dum. Men det blir ikke lenge. 7.17,79 på Henning Kåru. Ny personlig rekord på Kåru. Og selvfølgelig også på Erik Heiden. Og poengsummen til Heiden etter to distanser, den er 80,135. Og der fikk vi altså se hva som bodde i Erik Heiden. Ja, hva skal vi gjøre med han da? Annet enn å løfte begge hendene og klappe. Og Kåru har poengsummen 84,249. 84,249. Jaha, da vet du i hvert fall Sergej Marchuk, som nå stiller i indre bane mot Kai Stenshjemme, hva de har å gjøre. Og må jeg jo si at hvis jeg hadde vært Marchuk og Kai Stenshjemme, så ville jeg skjelt litt i tiden til Kåru også. Han har satt personrekord med 4 sekunder, ja vel så det, 5 sekunder. Og med 7.17,79 på Henning Kåru, så ville jeg trodde at Stenshjemme muligens skulle kunne gått ned under 7.10 i hvert fall. Jeg kan nevne at da Jan Egil Storholt satte sin verdensrekord sammenlagt, som altså er på 163,221 poeng, den satte han jo på Jalmata for 2 år siden, da hadde han 80,186 poeng etter første dag. Heiden har altså 80,135 og ligger foran. Dette er en bislett dag.
som kanskje kommer til å gå inn i historien som den største til nå. Så mye fine prestasjoner, sånn fantastisk ansamling av mennesker. Slikt vær, slike forhold. Det er jo som en hel drøm. Slik gamle skøyteentusiaster har drømt om at det kanskje en gang i framtiden skulle bli, og så er det blitt det allerede i år. Klar igjen! Og match og Q-starter er lov, det gutten min. Og det går ikke på de starterne der. Den skulle nesten være fristet til å ty til ulovlige midler for å slå en sånn mann. Jeg husker at en tidligere kollega og forgjenger av meg, han sa at det eneste man kan gjøre med en så god løper, jeg tror det gjaldt Kjilkov. Da er det gående å spenne bein på han, og han holdt jo på å bli lynsjet dagen etter, for folk trodde det var en oppfordring. Så jeg vil ikke si det på samme måten, men det må jo nesten skje noe med Erik Heiden før han virker som det er mulig å komme på talefot med han. Men vi skal jo gi de andre en sjanse, og det gjør vi nå. Kai Stensium i ytre, Sergej Marchuk i indre. Klar? Ja da, så kom de av gårde. Kai er sulten på prestasjoner her. Den var ikke helt god, den 500 meteren hans. Han gikk den altså på 39-24, og ble nummer tre på det. Marchuk 39-61. Det skiller altså 3,7 tiendeler mellom dem, og her er de praktisk talt like. 20,1, men det er svakere åpningstid enn Erik Heiden hadde i alle fall. Skal vi se da, Kai, om du greier å huke deg på Marchuk. Kai Stensium har altså 3,7 sekunder til gode på Marchuk på denne 5000 meteren. Det skulle bli bortimot en halv langside. Og her er det faktisk Kai som leder frem til første passering. 600 meter, som går unna på 52,6, ja. Det er 32,5 i rundetid, og det er 7 tiendeler etter Erik Heiden. De tappte altså 4 tiendeler i åpningen, og 3 tiendeler på den neste runden. Men det er tydelig at de har ambisjoner, disse to. Skal vi bare se om de får det til å bli like elegant og lett. Kai Stensjøme har jo ikke vært helt i form tidligere i år. Han har løpt tomt, han har slitt for å få opp fart på de første rundene. Når Kai Stensjøme er i form, så blir det lett for ham. Han kommer lett inn og ut av svingene, og det ser bedre ut i dag faktisk. 1.25.3. Det er 32,7 i rundetid. Der tappte han 1 tiendel til Heiden, og ligger nå 8 tiendel etter. Men han er helt opp i ryggen, som vi ser på Whiteshot. Og Kai Stensjøme riktig glir og koser seg der borte. Litt nær snøkanten med inngang til svingen. Sparker alltid litt over med venstre skøyta. Det er ikke lov, men det går så vidt det er. Han har fått en del advarsler på det i år. Holder seg foran Marchuk med 3-4 meter. Passering på 1.58,6. Det er 33,3 i rundetid. Der tappte han 2 nye tiendeler og ligger nøyaktig sekund etter. Men det ser altså ikke ut som Kai Stensjøme sliter så kolossalt som han har gjort tidligere i år for å holde dette tempoet. Det er mulig at han vil få merke det noe tidligere enn Heiden gjorde. Heiden har altså da 32,9 på den neste runden, så holder han seg 3 runder da under 33-tallet. Og så krabber han langsomt oppover til det er 2 runder igjen, da smetter han over 34. 2.32,3 på Stensjøme. Det er 33,7 i rundetid. Der tappte han 8 tiendeler og ligger 1,8 etter. Men vi tar med det positive som er. Stensjøme krysser, som vi ser, godt foran Marchuk, som han altså har forsprang til etter 500 meter. Nå er ikke Marchuk den som gir seg uten sveitslag. Han pleier å komme sterkt på slutten. Og vi skal være litt obs på at Kai Stensjøme kanskje allikevel har tatt ut mye krefter til å begynne med. 3.06,5. Det er 34,2 i rundetidet. Der tappte han 1,4 og ligger 3,2 etter. Og det smellet fikk han altså da det var 7 runder igjen. Men det ser ut som Marchuk har enda større problemer. Han er blitt så mye etter på denne runden her. Kommer ut på oppløpssiden en 25 meter bak Kai Stensjøme. Og da, Kai kjenner det nok nå, ja. 3.40,7 foran.
Det er 34,2 nok en gang. Da tappte han 1,4 og ligger 4,6 etter. Men det peker inn under en tid til norsk rekord, tror jeg. Ja, han ligger 3,3 under skjema til den norske rekorden som han selv har på 7.11.62. Det er bare spennende å se hvor mye Kai Stensrøm vil komme til å tape på slutten. Det er helt klart allerede nå at hvis noen skal slå Erik Heiden på 5000 meter, så blir det ikke Kai Stensjemme. Så passerer der på 4.15.4. Det er 3000 meter passering, det også. Ja, det er 34,7 i rundetid. Der tappte han 1,6 og ligger 6,2 etter. Men han ligger 2,6 foran skjema til ny norsk rekord. Men han taper også til den tiden nokså drøye halvsekunder på de siste rundene. Og Majchuk, hvor blir det av deg? Stadig lenger etter. Det er blitt 40 meter nå. Det betyr at Kai Stensjemme, vis-à-vis russeren i hvert fall, går et bra løp. 4.50,3 og 4 runder igjen. Det er 34,9 i rundetid. Da ligger han 1,7 foran norgesrekorden. Og den er altså da en norgesrekord som har 34 runder. Også på neste runde så går det opp i 35. Og det er en spurtrunde på godt over 35. Så det skulle kunne bli en norsk rekord her på Kai Stensjemme. Hvis han ikke får